Line Ullmann, i din nye roman, som hedder Pige 1983, eller 1983 på dansk, der følger vi en ung pige, der rejser til Paris for at få taget et fotografi af en modefotograf, som er en lidt ældre mand. Og det udvikler sig til en affære mellem de to. Men den her bog, den handler jo om nogle virkelige hændelser, og der er også nogle virkelige mennesker med. Og jeg kan huske i De Urolige, din forrige roman, der skriver du, at når man skal skrive om virkelige mennesker, så skal man gøre dem fiktive. Og så vil jeg høre, hvordan gør du det? Ja, det er vel egentlig det, som er skriving og skriving af romaner. Jeg tror for at skrive så sant som muligt, det høres ut som et paradoks, men for at skrive så sant som muligt, og så nært som muligt, og komme så godt ind på historien i romanen som muligt, så må jeg finde op alle på nytt, altså finde op personene på nytt. Så i denne boken er det en pige, som ligner meget kanskje på mig som ung pige, men jeg må likevel finde op pigen på nytt. Jeg må finde op hennes mor. Jeg må finde op denne fotografen af, selvom han, eller den han baseres på, finns i virkeligheten. For at i skrivingen og i romanen skal det jo findes bare der. Altså da er det den verden, som jeg giver dem. Og jeg tror, at hvis jeg som forfatter bliver for optaget af ligesom, at gøre masse detaljert research på akkurat hvordan det har været, og klø mig i hovedet eller rive mig i håret for at prøve at finde ud akkurat hvordan det var, så sætter jeg en stopper for forestillingsevnen. Det er i mig, som spørger, hvordan var det? Var det akkurat sådan? Kanskje det var sådan? Kanskje det var sådan? Og som hele tiden, altså, diktningen er jo en vidunderlig, langsom, krunglete egenskab, og den må jo få plads. Ja, og du finder jo også på rekvisitter eller tøj, ja. Som ikke var... Ja, ikke sant? Altså, i denne boken er det en rød lue, som spiller en stor rolle. Altså, boken er delt ind i tre deler, blå, rød og hvit. Og den røde strikkeluen er veldig vigtig, men det var jo ikke kanskje sådan, at jeg havde en rød strikkelue. Så, men pigen i boken har en rød strikkelue. Og hun har den på de rigtige tidspunkter også. Ja. Ja. Det er jo ikke sådan, vi får historien. Der er ligesom to spor, og vi får ikke en historie om, så kom hun til Paris, og så tog hun hjem igen. Vi får små bidder og glimt, og må selv lave et ret stort arbejde som læser, for at finde ud af, hvor er vi henne i nogle kronologi her. Hvorfor skulle den fortælles på denne her måde? Jeg tror noget af det, som var, at det var så vanskeligt at skrive denne boken, for jeg strevde virkelig med at skrive denne boken, og prøvede at skrive denne fortællingen om Paris mange gange, helt siden jeg begyndte som forfatter, og ikke fått det til. Og jeg tror det, som manglede, var, at jeg ikke havde en form på det. Jeg tror, jeg altid vidste, at den kan ikke fortælles kronologisk. Jeg tror ikke, jeg er i stand til at fortælle nogen historier sådan helt kronologisk. Og det var vel først, da jeg skjønte, at boken handler jo mye om at fare vil. Både i nåtidsplan og i 1983. Og det at fare vil er jo en slags cirkelbevegelse. Altså rundt og rundt og rundt, og så møter du dine egne spor igen og igen og igen. Og i begynnelsen så tenkte jeg at, ja, men hvordan skal jeg skrive om at fare vil? Altså, det er jo bare kaos. Men det at skrive den cirkelen, og så skrive hele historien som om det, altså i en cirkelbevegelser, rundt og rundt og rundt, så selv om boken liksom begynner her og slutter her, så er det, som er i romanens rom, er dette cirkel. Ja. Og da jeg fandt den formen, så skjønte jeg også, hvordan jeg kunne gøre det. Ja. Ja, det er jo den samme følelse, som hun har i virkeligheden, at vi som læser farves lidt vildt undervejs. Ja. Form betyder rigtig meget for dig, har jeg hørt dig sige. Og hvad er det, som den... Altså, ved man, nu har jeg den rigtige form til det rigtige stof? Og hvad giver det ekstra, når det er den rette form? Ja, jeg tror vel egentlig, det er sådan, at hvis jeg ikke
ikke har noen form, så kan du ha så mye, eller sånn er det for meg i hvert fall, så kan jeg ha så mye stoff jeg bare vil, men det er ikke noe, jeg har ikke noe måte å fortelle den. Altså formen er jo alt, formen er jo, altså du kan ikke bygge et hus uten en arkitekt, en arkitektur. Du kan ikke, eller du kan danse uten koreografi, men det er, jeg er veldig opptatt av koreografi, så jeg tenker liksom koreografi, og så er det dansen, men først kommer koreografien, eller komposisjonen for musikk. Så det er noe med å, jeg tror det var Lydia Davis, den amerikanske forfatteren, som jeg er veldig glad i, som sa at å skrive er å gi erfaring en form. For det å bare fortelle sånn, og så skjedde det, og så skjedde det, og så skjedde det, altså det er jo ikke å skrive en roman, eller å skrive en, altså skrive et skjønnlitterært verk, det er egentlig bare å skrive ned det som skjedde. Så er det erindringer, ja, ja. Dagbog. Ja. Vi er jo tilbage i 1980'erne, og der er også i bogen en tidsfornemmelse og tidsskildring, som jo er sjov, når man har levet i 80'erne. Ja. Og det er jo en tid, hvor topmodeller og skønhed betød rigtig meget. Alle kiggede på alle, og man havde nogle særlige skønhedsidealer. Var et af dine ønsker med bogen også at afdække den magt, der ligger i det blik på kroppen? Ja, boken handler jo veldig mye om blik. Og så vil jeg jo si at skjønnhets, altså alle kikker jo på alle fortsatt. Ja. Så akkurat det er vel ikke så spesifikt bare for fyrsene. Og skjønnhetsidealene er strenge fortsatt. Og jeg har alltid syntes at det har vært spennende også å skrive om skjønnhet, eller prøve å forstå hva skjønnhet er, og hva det gjør med folk, hva det gjør med den som er skjønn, og hva det gjør med den som ser på den som er skjønn, den som vil være skjønn. Altså skjønnhet er komplisert og mangefasettert, og det er en av hovedtemaene egentlig i denne boken, men også absolutt blikk. Yeah. For dette begynner jo, altså den fortidshistorien, den begynner jo med at denne fotografen ser på pigen. Det er hans blikk. Det er hans blikk som er spennende for henne, men det er hans blikk som er bestemmende. Og det er som en fortelling vi har hørt mange ganger før, den eldre mannen ser den unge pigen, og hva skjer så. Men det er også en twist i boken, og det var viktig for meg, eller et vendepunkt, eller hva man skal kalle det, hvor det er pigens blikk. Jeg ville gi henne blikket, så egentlig er jeg mye mer opptatt av, da jeg skrev denne boken, av at det var hennes blikk. Ja. Den unge piges blikk, den unge piges begjær, den unge piges virkelighet som skulle beskrives. Og jeg var sett mye mindre opptatt av da, ja, mannen, som jeg kaller A. Han fylder heller ikke meget i bogen. Det er hendes ja. Beretning. Ja. Skulle vi prøve at høre, hvordan du tager noget af den magt tilbage? Ja, eller i hvert fald pigen i boken. Der var mine briller. Ja, hun får lidt magt tilbage. Ja, men jeg satte mig op på knæ i sengen og tullet overlakene rundt kroppen. A lå fortsatt og sov med munnen åpen. Det var kommet sikkel på haken hans. Han pustet tungt. Jeg bøyde mig over det sovende ansiktet. Vintersola skinte ind gjennom vinduet. Det dryppet lidt lys ned på ham. De mørke krøllene var matte mot den hvite puten. Den åpne munnen var slapp. Nesa var smal, veik og full av bitte små røde prikker som jeg ikke hadde lagt merke til før. Han lå rett ut, naken under teppet sitt. Jeg satt på kne over ham, inntullet i hvitt. Jeg løftet på teppet, så på kroppen hans, oppover, nedover, de tynne hårete beina, den bløte pikken som en husløs snegle, den pløsete magen som han ikke holdt inne, nå som han sov. Den rynkete halsen.
kan jeg bare sitte her i stillhet og se på ham? Selvfølgelig kan du det. Jeg fniser lavt. Så stygg han er der han ligger og sover, helt uvitende om at han blir sett på. Så gammel, så sliten, så all out of tricks. Tak. Hvad er det dog, der sker med synsvinklen her? Ja, den er... ja, snur på det. Det er jo dette med det sovende. Altså, det er et veldig familiært tema i litteraturen, eller kunsthistorien, eller ja, i musikken. Alt. Den sovende kvinnen og den våkne mannen som betrakter henne. Så det var veldig sjovt å snu på det. Å gi henne, pigen, blikket. For når du har blikket, så eier du også fortellingen. Og jeg baserte jo denne romanen veldig mye, eller ikke baserte det på, men jeg tenkte veldig mye på et norsk folkeeventyr da jeg skrev denne romanen, som heter Kvitebjørn Kong Valemon. Og det er det eneste folkeeventyret som jeg kan komme på å ha lest, som handler om en piges begjær og en piges blikk. Og det er en veldig kjent scene i det folkeeventyret, hvor pigen som er forelsket i en stor hvit bjørn, ser på ham om natten. Og det skal hun jo ikke gjøre, for da er han jo en annen, da er han jo menneske. Men det er et eventyr som virkelig tar pigens synsvinkel, og det synes jeg er så fantastisk, for alle andre folkeeventyr er jo om prinsen, eller Askeladden, eller gutten som skal, ja. Ser du anderledes på den unge piges handlinger i dag, nu når du selv er en voksen kvinde og mor? Ja, absolut. Og jeg tror jo også at denne historien har jo ændret sig for mig. Jeg sa jo at jeg har ville skrive den hele livet, og den har endret seg for meg hele tiden. Mm. Og jeg skrev denne romanen, også da jeg, da min datter var 16 år. Og det er klart, og det står jo noe om det i romanen også, at det å se 16 år en gang til, men ikke som seg selv, men en som står deg nær, det gjør også noe med perspektivet. Yeah. Så det blir jo, som du sa, et dobbelt blikk. Altså, boken handler jo virkelig om blikk. Altså, hvem som ser på hvem, og når de ser, og hva de ser. Ja. Ja, det er også, der er jo også noget med magtforhold mellem pigen og den voksne mand, som måske også har ændret sig i forhold til MeToo og den tid, vi er i nu. Har det påvirket dig også, tror du? Jeg tror vel til en selvfølgelig at, jeg mener, jeg lever i min tid, og er opptatt av hva som skjer i vår tid, og MeToo handler om makt og maktesløshet, det handler om grenser som ikke skal krenkes. Så det er klart at det påvirker meg i skrivingen. Skjønt, jeg liker ikke så godt å sette romaner, hverken mine egne eller andres, inn i en sånn kategori. Sånn, dette er en MeToo-roman, eller dette er en sånn type roman, eller dette er en sånn roman. Altså, det er ikke mange år siden vi snakket om dette er en typisk kvinneroman, eller dette er en typisk, ikke sant? Eller man sa jo aldri dette er en manneroman, men man sa dette er kvinnelig litteratur. Eller. Altså, jeg liker ikke sånne kategorier. Fordi jeg opplever dem som reducerende. Jeg tænker også, det du gør i bogen er jo at nuancere det voldsomt. Altså, det er jo ikke tydeligt, hvem er offer, og hvem har magten hele tiden. Så på den måde får du også lavet en roman, der er mere end det, vil jeg sige. Ja. Du skriver et sted, at du ikke længere er så rasende og flov over pigen. Hvordan kom du dertil? Jeg tror, at det var noe som måtte til for at jeg skulle kunne skrive, for at jeg har vært rasende på piken. Rasende på det voldsomme begjæret hun følte, som kroppen ikke var forberedt på. Rasende på kroppens svingninger fra begjær til en følelse av
get me out of here, altså kvalme, redsel. Jeg han kaldte henne jo ting som cry baby og neurotic little bitch og sånne ting som jeg, det husker jeg jo faktisk, sånn at jeg tror at det satt i men det var kanskje når jeg begynte å bli nysgjerrig på det raseriet og det også kunne være, altså den nysgjerrigheten var åpnende, ja men det er jo interessant, det er spennende. Hvorfor er du så rasende? Det må du skrive om. Ikke sant? Ja. Og det gikk du på jakt i. Ja, da kunne jeg gå på jakt i det. Ja. Og det samme med glemselen, ikke sant? Ja, men du har glemt så mye, men hva er det? Ja. Nei, men du kan huske de ord. Du kan huske de der. Ja, ja det er... Ja. Neurotic little bitch. Det er så altså, fast. Ja. Neurotiske lille drittjente. Som, ja, men det husker jeg veldig godt. Men er det en fordel at få lov til at gendikte sig på den her måde? Ja, altså, er det, ja, det er Anne Jagnot, den franske forfatterinne, som har sagt dette skjedde meg fordi jeg skulle skrive om det. Og det siterer jeg også i boken, og det var noen forløsende ord for meg. Ja, ja. Absolutt. Og, det er spennende at det jo er andet bind i en trilogi. Så jeg vil glæde mig rigtig meget til, hvad der kommer. Og nu har vi det handlet om glemsel og erindring, og hvad bliver rundt det næste. Det vil vi kan vente spændt på. Tak fordi vi måtte snakke med dig. Tusind tak for at jeg fik snakke med dere. Eller dig.